Portland, Maine, ved grensa til Canada. Og på veien dit så vi jammen i meg val. Det var vel vinter, tror jeg, mer eller mindre. For når vi kom dit, så var det grisekaldt. Og så var det meg og en annen. Det var vel second-kokken, vel? Vi skulle på land, da. Og vi tok vel antagelig drosje til byen. Fra pyren. Men i hvert fall, da, så sto det på plakater på utsida av barene: "You must be 21 to enter this door." Å, søren heller. Og jeg var jo ikke mer enn 17 år, var det vel. Så da fikk jeg et problem. Men borti streeten der, da, så dukka det opp type. Altså, det var grisekaldt, sånn som vi så det. Men han gikk i vanlig ullskjorte og svær mage, da. Sånn at han fikk jo blåsten rett opp i brystpartiet. Så stoppa vi han, og så spurte vi han, han hadde litt grann i fletta. Så spurte vi han om hvor det var mulig å få tatt seg en pils, uten at de spurte om alderen. Og så prata vi litt med han, da. Og han så spurte vi han om ikke han frøys. For han hadde jo liksom, han hadde jo ikke utapåjakke på seg. Og nei, det var ikke noe problem, sa han. Og han hadde vært ute en vinter da før. Og så bretta han opp skjorta, da, sånn at de så magen. Der hadde han blitt knivstikket en gang, da, eller rispa. Skikkelig langt arr. Så han var litt av en tøffing. Men så geleide han oss bort til sjappe bortimellom der, da. Og så kom vi inn der. Det var to dører inn der, minns jeg. Eller det var det vel. Og så vi tok den døra til høyre og kom inn der, så var det sånne gammeldagse båser, da. Og der satt det jo både mannfolk og kvinnfolk. Og jeg husker kvinnfolka, de hadde sånn oppsatt hår, som det heter. Sånn som vi ser på gamle filmer fra 50-tallet. Sånn tupert hår også, og høyt, da. Det var halvgamle damer, da. Også mannfolk. Barske mannfolk, kan du si. Og så satte vi oss ned, da, og så han typen vi hadde prata med, han bestilte øl, da. Det var ingen av de som spurte etter alderen eller noen ting. Og vi satt der og kosa oss og preka og heiv innpå og greier, da. Og så men da, altså, vi satte oss i forhold. Du kan tenke deg inn, du kommer inn fra høyre, da, og så gikk det rundt i en slags U. Sånn at det var altså båser hvor folk satt på høyre side, og så var det en lang bar. Og så på andre sida der igjen, så var det også båser med border. Og i midten der var vel antagelig toaletter, da. Det husker jeg ikke. Men i hvert fall, vi satt der og hadde det moro, vi med de folka som bodde der. Men så hørte jeg plutselig noe sånn skikkelig brumming på utsida. Og så reiste vi oss, da, og kikka mot vinduet.
Og de vinduene, de var sånn at du kunne bare se huet på folka fra utsida. Og da så jeg tyskerhjelmer og andre slags hjelmer. Og inn ramlet det en gjeng, en motorsykkelgjeng, med Hells Angels jakker og greier på seg. Og de var jo rundt overalt og pjalla og greier da. Og vi pratet litt med de vi også forresten. Men så etter en stund så fikk jeg plutselig se ifra altså utenfra da, politiuniformer eller kapser da. Og der kom hjemmene med politiet. Og de kom inn og sjekket alderen til folk og så videre, papiret. Og da rømte vi ut bakdøra, og det gjorde de der Hells Angels-folka også. Så det var litt av en opplevelse, men det var artig da. Fra Portland, Maine, så var vi vel innom Boston. Men de må vel kanskje ha vært i en annen tur. Akkurat det husker jeg ikke. Men i hvert fall så var det 4. juli som vi var der. Og da var vi 3-4 gutter som skulle på byen da. Og da gikk vi litt rundt, og så vi pratet vårt imellom da. Og jeg tror ikke vi var inne på noe bar eller noe akkurat da. Men i hvert fall så ble vi stoppet ut av politiet. Så vi må ha skilt oss ut på en eller annen måte, om det var språket eller hva det var for noe, det aner jeg ikke. Men da ble vi stoppet, og så spurte de og gravde hvem vi var da, hvor vi kom fra. Nei, vi er nordmenn der, sa vi, og vi er på den og den båten, og båten ligger på den og den piren der nede. Åja, ja, men det var koselig og greier da. Og da var de var blide og hyggelige. Og så, men hver gang en kom i land da, det var vel i staten og det var andre steder over, så hadde vi med oss et sånn midlertidig pass, der det sto navn og fødselsdato antagelig, og litt sånn, og hvilken båt vi var på, og hva vi jobbet som. Så det var noe vi måtte ha med oss hele tiden. Og det fikk vi utlevert ombord før vi gikk i land. Så det var også litt grann spennende da. Å bli stoppet av politi 4. juli da. Da er de sikkert veldig på vakt overfor bråk og holdt på å si terror, sånn at det ikke skal bli for mye bråk rundt omkring i byene. Så det var skal vi si jo, Og så reiste vi på bar, og det var en sånn slags kneipe, som vi kaller det i Norge, med byens løse fugler og både unge og eldre. Det var kanskje mest eldre der, akkurat det huset jeg ikke.
Men i hvert fall, det var meg og second-kokken igjen, vel? Og det greiene her var jo på den tida som amerikanerne holdt på nede i Vietnam. Og jeg hadde jo pratet med Trestørmann om akkurat det her i Vietnam. Og dannet meg en mening om det. At egentlig så hadde det ikke noe der å gjøre, på en måte. Fordi hadde nok, og det, jeg vet ikke hvordan vi kom inn på det, men i hvert fall så sa jeg det at, og da var det et par eldre mannfolk der som vi pratet med. Og så sa jeg det at jeg skjønner ikke hva dere har nede i Vietnam å gjøre. Dere har jo nok av problemer her hjemme. Og da lyste i øyet på han ene gamlingen. Og så, men da skulle jeg på toalettet. Så gikk jeg på toalettet da. Men han andre, som han kompisen, han eldre karen, han fulgte etter meg ut på do. Og så sa han det at du må være litt grann forsiktig, sa han, med hva du sier, for han du diskuterte med, han har pistol. Åja, sa jeg, men da hadde jeg litt i fletta, så da var jeg liksom litt sånn bøs på en måte. Og så når jeg kom bort til plassen igjen da, og satte meg ned, så spurte jeg han rett ut da. Si meg en ting, har du pistol på deg, sier jeg. Og så tok han jakka da, og bretta til siden. Så nede i bukselinninga, var det enten det, eller så var det et hylster på innsida av jakka. Så man hadde en pistol da. En av de her kortløpa. Det kan være en det var i Smith & Wesson, jeg vet ikke. Men i hvert fall, da roet jeg ned. Da hadde ikke jeg å diskutere Vietnam med han mer. Og ettertid da, så har det vist seg at til og med veteranene, de sier jo det at de egentlig ikke burde ha vært der. Så sånn var det. Og på den turen der, når vi skulle nedover igjen, da skulle vi vel antagelig til Gulfen igjen, det husker jeg ikke. I hvert fall da seilte vi forbi den der frihetsstatuen, frihetsgudinna, på lang avstand da. Så det var litt interessant. Og en sånn tur da, fra Gulfen og til statene, eller Japan, eller hvor det nå var, så var det som regel en måneds tur den ene veien. Sånn at det gikk jo liksom 2 måneder før jeg kom på land, av og til. Så det er ikke noe rart i at den ville en tur på land, når det bøy seg en sjanse. Men ofte da, så fikk en vakt, hvis vi bare skulle ligge der en dag eller to, så hendte det at den fikk vakt, og da fikk den ikke fri. Men sånn var det. Men så tjente den penger da i tillegg. Så sånn var det. Også en annen ting. Når vi kom ifra Gulfen da, nå var det vel litt forskjellige steder vi hentet olje. Og på vei derfra, så kunne vi risikere å, for at Suezkanalen, det var stengt. Og
dermed så måtte vi tilbake samme veien. Og det som var litt skummelt der, det var det at de her, det var vel etiopiske pirater som drev og herja. Og da, hvis ikke jeg husker feil, så fikk vi vel et tillegg. Når vi seilte forbi Vietnam, da fikk vi et slags krigstillegg, minns jeg. Og også i gulfen der, da var det litt skummelt med de, fordi at de utga seg for å være i havsnød, og da brukte de forskjellige måter å fortelle det på, da, med lys eller over radio. Og når du er på sjøen, så har du plikt til å hjelpe folk. Så da måtte vi, hvis det dukket opp noen sånne anrop, så satte vi oss i forbindelse med Coast Guarden. Hvilket land det var, det husker jeg ikke, som sjekket det opp. For på YouTube er jo full av filmer fra sånne trefninger mellom de piratene der nede og båter. De hadde våpen, og de var mange, og de hadde sånne kroker som de klatret ombord i. Så det ble jo riktig ille mange ganger. Men det slapp vi unna heldigvis. Og det som var litt ekkelt her nede da, det var jo det at når du var ute på sjøen, så var det var veldig varmt. Jeg husker ikke hvor mange grader det var, men det må ha vært mellom 40 og 50 grader mange ganger. Steikans sol. Så da, det var en sånn dis over vannet. Nesten som tåke. På grunn av vannet som fordampet antagelig. Så det var en sånn egen stemning der, på en måte. Du følte på kroppen at du var i tørre strøk. Så sånn var det. Og så var det en gang, jeg husker ikke hvor vi kom fra da, men da hadde vi hadde ligget ankret opp et sted for å ta spylebeltet. Å ta spylebeltet da, det var liksom, da var det å ankre opp der det var grønt nok, kan du si. Og så ble hovedmotoren slått av. Og så på siden av stempelet, der var det svære luker, som vi måtte, og da måtte vi dekksfolka trå til. Og da fikk vi noe som heter skittentillegg. Da var det x antall kroner mer i timen. Så var de svære mannelukene, de måtte vi klatre inn. Og der var det sånn passe varmt og oljete og greier, men da måtte vi skave vekk svære sånne flak ifra forbrenninga. Det var liksom det var vel i forbrenningskammer der her vel. Og så få du ut luka. For at hvis det ble for mye av det, så ville motoren få problemer. Så og mens vi sto på utsida der, og så skrudde, eller jobba, så vi hadde hjelm på vårt. Men plutselig så hørte vi et smell, og så kikket vi, det var rett ved siden av oss.
i en lang, svær fastnøkkel som hadde dettet ned overfor hovedmotoren. Og det som hadde skjedd da, det var jo det at de på oversiden der, de skulle dra til noen svære mutterer, og da holdt de den svære skiftnøkkelen, og en som holdt den, og en annen en, han dro til med slegge, og så hadde han bomba på slegga, nei, slegga hadde bomba på fastnøkkelen, og treffet han motormann rett over øyet, sånn at han mistet den fastnøkkelen og rett ned der vi sto på undersiden. Og heldigvis så traff han ikke vårs, men han som fikk slegga i huet, han datt jo rett om. Og da ble det hastverk, for da måtte han på sykehus, for han kunne risikere å bli blind. Og da, jeg husker ikke, og det jeg husker da, det var at da var det å få gjort den jobben i full fart, på med luker og så videre og så videre. Det var jo de her ventilene da, som ble, det ble sot rundt, ikke sant? Og jeg vet ikke om de bytta en ventil den gangen der. Og det var noen svære greier, en sånn ventil. Men vi måtte ha gårda med han mannen da, og det var snakk om å hente ned helikopter, men vi hadde ikke noe sted som helikopter kunne hente ned, eller om ikke vi fikk helikopter, det husker jeg ikke. Så vi måtte innom Singapore med han, og på vei inn der, så kom det noen pirater fra der. Og det var noen sånne lange båter, og de heiv kroker over rekka og klatret opp, men de var små, de folk her da, sånn at vi bare løftet av kroken og slapp de ned i vannet. Men det var liksom, det var flere, det var ganske mange folk i båtene, og det var mange båter, sånne lange kano-lignende båter med utenbordsmotorer, som med lange akslinger på, så det var vel antagelig slags, hva heter det igjen, bilmotorer som var balansert. Og laget om til utenbordsmotorer, så de var balansert da, sånn at de kunne bevege de lett opp og ned. Men i hvert fall, vi kom da i full fart, også, og vi fram med de her vannslangene og spyla de. Og jeg husker båsen var det vel, han heiv en sjakkel, og han traff en i huet, tror jeg, og han så jeg ikke etterpå, om han drukna eller ikke, det aner jeg ikke, men i hvert fall det var et skikkelig haravall, så det var litt sånn småskummelt, men men så fikk vi jo los ombord etter hvert da, og så kom det en båt og fikk hentet han fra mannen hans som var skadet. Og så det ordnet seg. Og da var det i grunnen det greit, men det var noen spennende øyeblikk. Så hvis det var litt interessant å høre på det her, så må du bare følge med og klikke på abonner, og så oppe her sånn, oppe i hjørnet her, så dukker det opp i bjellet, og da kan dere få se mer episoder.
gjelder Bjørghav, så lurer jeg på om ikke jeg mønstret av i New York. Eller nei, det var vel kanskje det det her med New York som svever i huet på meg. New York, jeg lurer på om det kan det være, kan det være et sted eller en flyplass, tror jeg. Men i hvert fall, før jeg skulle hjem da, så tenkte jeg at nå skal jeg hjemme og kjøpe meg noen nye klær fra Uniten. Og da gikk jeg inn på et sånt stormarked som, og nå husker jeg ikke om det var på selve flyplassen eller om det var i nærheten av flyplassen. Men i hvert fall så var det sånn at når jeg prøvde å bukse, så var det plass til to av meg inne i den buksa. Det var rene sekkene. Og det jeg hadde lagt merke til, det var jo at det var en god del med svarte der. Og veldig mange av de var veldig overvektige. Nå er jo ikke det noe bombe. Men jeg fant ikke noe i min størrelse. Og den gangen veide jeg sånn mellom 70 og 75 kilo. Og da var jeg litt sånn, hva skal jeg si? Da hadde jeg en del muskler. Jeg trenet mye, sånn at jeg måtte gi opp og få tak i ny bukse. Deremot så tenkte jeg nå skal jeg kjøpe meg et par bra sko. Og da tenkte jeg da skal jeg ha kvalitet, og da vil jeg ha skikkelig lær med sånn brei kant. Det var noen spansk laga typer jeg kjøpte de da, og de knirka omtrent som i låvedør. De var så stive at når jeg gikk på flyplassen så ble jeg ble flau på grunn av den lyden. Det knirka noe så voldsomt, men det var ikke noe å gjøre ved det da. Men en annen ting som jeg fikk kjøpt meg der, det var jo en sånn lærjakke med frønser, og den var jo litt stilig. Men hvor det ble av den, det husker jeg ikke. Det jeg kanskje kan tenke meg, det var at jeg bytta den bort, eller ga den til han ene i svogeren min som er musiker. For det var kanskje ikke så lett å få tak i Norge den gangen. Og så om jeg fikk en annen gammel lærjakke av han, men det husker jeg ikke. Men i hvert fall så minns jeg det, og at den var litt stilig. Så, men en annen ting jeg har merket det i New York, for at jeg måtte overnatte på et hotell. Om det var den båten i forbindelse med den Bjørga, det husker jeg ikke, rett og slett. Men jeg måtte ligge over på et hotell. Det var vel meg og agenten da, som kom på kvelden. Og det jeg hadde merket til da, det her var jo i New York et eller annet sted. Det var det at det lå svarte og sov på krakker i parker og i oppganger og greier. Og det synes jeg så aldeles forferdelig ut. Og veldig uvant til å være nordmann da. Og så når jeg da fikk bukka inn på det hotellet og skulle legge meg da, så var det
4-5 forskjellige låser på døra på innsiden. Og sånne, kjettinger. Og jeg liksom tenkte, i granskeven, hvor er det jeg hamnet henne? Det var rene Chicago, liksom. Og vinduene, de var et svære gitter foran. Og det ga jo en følelse av fengsel. Altså at jeg rett og slett låste meg inn i et fengsel. Sånn at andre ikke skulle kunne bryte seg inn. Så det må jo ha vært et voldsomt hardt strøk jeg var i. Det var også en sånn, skal jeg si, merkelig greie. Helt siden jeg var guttunge da, så har liksom det der med Amerika, land of freedom og alt det greiene her, det var liksom, ja, det er mange som har kikket på det. Men så spørs det da, til hvilken pris. Og jeg har jo sett det, at det er ikke bare å bo i Amerika. Det har vi jo sett i senere tider. Så for vårt uskyldige nordmenn her, så var det helt merkelig. Og det, og hvis jeg fortalte om sånt noe hjemme, så trodde ikke folk meg nesten. For det var så, det hørtes så merkelig og fremmedt ut, at de klarte liksom ikke å se det for seg da, de fortalte sånne ting om. Liksom sånn sjømannskrøner på en måte, fikk en følelse av. Men det var jo ikke, så og det har jo ikke blitt noe særlig bedre i dag. Det må du bare si. Men nå er jeg hjemme igjen. Jeg måka hos meg selv og hos broderen. Og da gidder jeg vel ikke å måke mer i dag. Så nå skal jeg inn ha noe lapskaus fra i går. Og hei og hå. Og så er det bare å klikke på abonner. Og så følge med videre på de andre to båtene som jeg skal fortelle om utover. Hei og hå.